Hei så folkens, og velkommen tilbake igjen til Rennebuogården min. I dag så var vi vel klar til å høste inn jorda her nede. Jeg er fortsatt ikke frisk, så det blir kanskje litt kremting fortsatt. Men vi har masse vete her, så vi skal få det høstet inn. Så jeg tenker vi skal få legge oss en fôrhøster. Og jeg lurer på om vi skal ta Novaen i dag. Den kostet oss 38.000, mens toplineren kostet oss 66.000, så det er ganske masse mer, altså. Så jeg tenker vi tar den. Lease, yes. Og back, og combine, og så tar vi headen her. Sånn, da skal den stå bakom huset vårt her, tenker jeg. Du. Her står han, vet du. Nova 330. Vi skal ta og bare hive i gang høstinga her med en gang vi. Men nå har vi kun den lisjevogna, men vi har siloene, ja, selvfølgelig. Glemte det. For jeg har egentlig lyst til å få meg en større vogn. Så vi kan høste inn litt større ting. Men jeg tenker vi skal ta og sette han her på automatisk jobbing. Og så skal jeg kjøre traktoren ved siden av og få høste inn på den måten. Så vi skal sette opp great job, fieldwork, det gjorde jeg. Har vi en headlands. Jeg tenker vi tar 4. Jeg tror det skal være nok. Sjokolade sånn lager det til der. Ja, det ser bra ut det. Så tenker vi bare skal gjøre sånn. Så lar vi han kjøre fra første punkt. Da starter vi han da. Da skal han få lov til å starte. Mens vi henter vogna her, skal vi bare kjøre John Deere i dag. Ja, det er september. Det er ganske fint veier ute. Og tenker jeg, vi tar den. Nå skal vi se hvor masse vi får inn av den, nei, av den veten vi har her da. Pluss at vi får jo faktisk en del høyballer også. Eller stråballer. Så det blir bra. Så jeg tenker vi som vanlig kjøre i gang en timelapse på å få høste det jorda her. Dette her er jo ganske svært jorda. Så det kommer til å ta litt tid. Men ja. Vi kjører på med timelapse. Thank you.
Ja, som dere ser så ble dette her en hel del med vete. Veldig spent på nå hva som står i siloen her faktisk, hvor masse vi har. Men her ser det ut som han her har satt seg fast. Dere så sikkert at han knotet litt med å få satt opp han her riktig også. Han er nok ikke 100%, men tenker han er godt nok i hvert fall til å få tatt opp mesteparten der. Det jeg gjorde var at jeg satte bare bredda på hvor han skulle kjøre til 5 meter for å få samme bredde som harvesterne rett og slett da. Og så var det også å stille det inn litt sånn, finjustere det litt med offsetten da. Men vi fikk det til slutt, tror jeg. Han skal få lov til å kjøre i løpet av natta, tenker jeg. Når han er ferdig, så skal vi ta og få hoppe til neste dag, tenker jeg. Men det tror jeg faktisk jeg kommer til å gjøre off-cam, bare la han kjøre ferdig. At vi slipper å se det på videoen. Det tar fryktelig lang tid i dag. Nå skal jeg slå på disse hødden igjen. Sånn. Og da sier det at vi har 98.708 liter med vete. Og det vil igjen... Skal vi se, vete der, 9.000 nå. Men vi skal opp i 12.000, så det er over 1 000 000 i vete. Det er nydelig. Og i tillegg så kommer jo stråballene. Vi har sikkert kanskje 1,5 million her i produkt. Det er jo faktisk helt utrolig faktisk. Men jeg skal ta og hoppe videre her med han. Får kjørt han videre, og så skal vi komme tilbake når han er ferdig og vi har hoppet til en ny dag. Så, takk oss da. Jo, er vi tilbake igjen. Vi har fått samlet sammen alle ballene på jordet her. Beklager hvis dere hører lyden bak her, men jeg har en 3D-printer som står og går også. Denne her må vi huske å levere inn igjen. Select, return. Så ja, det er på tide å egentlig kjøpe en egen en. Så det jeg tenkte jeg skal gjøre nå, nå skal jeg hive meg i traktoren og få samlet sammen alle ballene her. I tillegg så må vi få cultivate jordet her, sånn at vi får begynne å så noe nytt noe på jordet. Det vi snakket om, det var jo å så gras på dette jordet her. Jeg satt og lurte litt på om vi skulle ha gjort det på dette jordet her i stedet vår, få kjøpt det inn. Og så tar vi og sår, skal vi se, vi har vel ikke noe vi kan så akkurat nå. Ja, det har vi. Jeg lurer på, og så out på det. Men jeg skulle rett og slett hatt en større planter, sier du. Og det er den der jeg sikler på da. Men jeg trenger 210 hester. Og nå har denne her bare 180. Så jeg er litt usikker på om man klarer å dra den. Men ja, vi må nesten bare sjekke. Så det jeg tenker, vi skal hoppe inn i... Jeg tror jeg tar Fiat'en. Den er litt sterkere. Så vi dropper av baleren her, og så skal vi ta og få hekta på denne vogna her. Så skal jeg ta og få samlet sammen alt vi har av stråballer, og få lagt det, tror jeg, legger det bak her en plass. Så for det er mer enn 24 vi har ute på her i hvert fall. Så jeg kjører en timelapse på det også, og så kommer jeg tilbake når jeg er ferdig å samle alt.
då är vi färdiga med att så jorda här också. Vi måste till att köpa en ny sida, men det är en sida vi har lyst att ha. För att fertilisera den och sidan samtidigt, själv om man måste fyllas på mitt i det. Men så är det. Vi har i alla fall fått sådd. Det är kanske någon av dere som har sett en liten fel sig gjort. Och det är ju självklart att jag sådde vete på nytt igen. Men det får bara vara. Vi får ta det så vi får ta en vete harvest en gång till, enkelt och rätt. Det blir lite extra pengar på oss då. Men också det lite extra jobb. Så det jag tror rätt och slett, det har blivit en hel timelapse i den här episoden här. Men sån är det av och till. En sista ting vi kanske ska göra. Det är faktiskt att fylla i fylla vatten i drivhuset här. Men det jag lurer på, hade det varit smart av oss nu och satt på en den här må vi väl betala för. Old Brick Well. Den har ju jag lastat ner, stämmer det? Vi kan sätta ut en brunn här. Som vi rätt sett kan fylla upp ifrån. Tror kanske vi ska göra det alltså. Eller blir det jox? Kanskje dere skriver i kommentarfeltet om dere synes jeg skal sette ut en brønn eller ikke. Det koster 10.000 å se å lage til, men da har vi en påfyllingsplass litt nærmere. Jeg føler det blir feil å kjøre med traktoren her. Jeg må stå og hente... Nei, med bilen mener jeg. Jeg må stå og hente traktoren. Oi. Han svinger så fort inn her. Så ta traktoren och köra ned, fyll i vatten och så ska vi komma upp igen. Vi den ifrån oss där och så kör vi. Som vi köper oss högtrycksbilar ser jag. Allt är ju skittent och fält nu. Så det ska vi också få gjort för vi avslutar episoden. Men det jeg tenker da, det er at nå skal vi jobbe litt fremover med å få selt veten som vi har i hvert fall, og alle stråballene. Jeg hadde jo egentlig tenkt å få begynne med kyr og saude nå neste episode, men så klarte jeg da å så feil. Så det var litt kjipt. Men vi får bare ta det så det kommer. Vi ska nog klara oss, tänker jag. Så men det jag tänker är att när vi har fått sälta veten vår och fått sälta rundballarna så har vi möjligens pengar nog till att få köpt jorden vid sidan av här. Det är 46. Hvis det är heldigt så kanske det kommer på auktion också. Åh nej, jag sitter fast. Kommer jag upp här med Prøv å få han litt mer på skrå opp, kanskje. Ja, det gjør det. Kanskje vi skulle lage oss en vei ned her. Se litt mer. Sånn at det blir litt lettere. Men ja, få kjøpt litt jorda her ved siden av. Så gras på det da, eventuelt. For jeg synes å ha dette her store her til korn og sånn, det funker egentlig veldig bra. Då har vi en extra inkom där då. I tillägg till att vi möjligen kanske köper någon produktion och sätter ut. För här har vi egentligen plats till en del produktion. Då har vi ganska massa salat fått också. Det är ju bra. Tömmer den. Produktion. Var har vi produktion? Här är produktion. Nej, detta är inte produktion. Där är produktion. Salat. Ja.
Vi må egentlig, vi bør egentlig ta en, i hvert fall en tur til. Ja, skal stikke ned og hente litt mer vatten. Men ja, produksjon. Det jeg tenker da, det er eventuelt et bakeri. Nei, vi kan ikke ha bakeri heller. Vi må vel ha grain mill, faktisk. For å få laget selve mjølet, og så kan vi ha bakeri etter det. Og hvis vi har bakeri, så kan vi bruke melka ifra kyrne. Og vi må eventuelt ha noe sugar beet, så vi må få sådd en plass. Så det er vel de tingene jeg trenger. Og da kan vi vel starte å lage kake, kanskje. Skal vi prøve å gjøre det som et mål? Vi begynner å produsere kake. Men jeg tenker det at vi kan prøve å få opp en produksjon da på en grain mill i hvert fall. Ja, det gikk jo ikke helt bra her. Så produksjon på grain mill, og så eventuelt et bakeri da senere. Får vi forresten selt? Det må jeg sjekke. Flour. Ja, det får vi selt. Så det går bra. Greit nok, her er et bakeri borti her. Ja, hvis de skal lage kake, så må vi vel ha kylling også da. Men det har vi vel egentlig lyst til å ha. Hvis de får en hønsegård oppi her. Ja da. Vi har litt vi kan ta tak i. Sånn, fyller vi på den. Og så tenker jeg at vi skal ta avslutte episode her. Men da har vi litt planer fremover. Det er jo bra. Si fra det om brønnen, om vi kan sette en brønn her, sånn at vi får litt lettere å fylle på vatten på drivhuset i hvert fall. Utenom det så tror jeg, ja, åh. Holdt jeg på å glemme. Tools. Ikke det der med? Hvor skal vi sette den da? Vi setter den her. Ned med huset. Eller skal vi sette den opp med garasja? Jeg tror vi setter den ned med huset her. Sett den her. Så kan vi kjøre bort på plassen her og få vasket ting i hvert fall. Det traktoren trenger vask. Og det trenger i hvert fall denne her. Men da vil jeg bare si tusen hjertelig takk for at dere kom og så på. Hvis dere likte episoden, gi meg en like. Er det noe dere lurer på, tips, triks, et eller annet mods, eller noe sånt dere har lyst til at jeg skal se på, si fra i kommentarfeltet. Utenom det, så må dere ha en fortreffelig kveld videre, så snakkes vi på i neste episode. Ha det bra!